Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3. Akkurat nå ser Ålesund ut som et Obos-ligalag. De sliter veldig der kamper blir avgjort i egen boks og motstander sin boks. Nå venter en hard nøtt i Oslo, Vålerenga. Da sitter jeg her sammen med Lars, mann med alle svarene, Lars. I forkant av sesongen så snakket du at du ville være litt kynisk i forhold til hvilken motstander du møtte. Hvorfor får vi det laguttaket mot Mjøndalen, Lars? Det var ikke for å være kynisk, men det var for å... Jeg er ikke noe gambler av natur, hverken på den ene eller andre måten, men... Og jeg føler heller ikke at det laget vi satt opp var en gambling. Det hadde vært mer gambling for meg å bruke Niklas og Sigurd fra start. Vi kunne gjort det. Hadde det vært cupfinale, så hadde vi gjort det. Men... Vi er nødt til å tenke på det store bildet, det lengre løpet, og da er det viktigere for oss at vi har med oss de to gutta i det lange løpet enn i en enkeltkamp. Så det var tanken bak det. Det at vi gjorde det byttet hadde jo ingenting å gjøre med resultatet. Ålesund i fjor virket veldig trygge i alle roller. Har det vært for mye bytte både i forhold til formasjon og bytte innad i laget? Isolert sett svaret ja på det. Men den store utfordringen har vært mangel på treningskamper og mangel på muligheter til å bygge relasjoner. Kort oppkjøring til seriestart, en treningskamp, lite muligheter til å bygge relasjoner, lite muligheter til å få trent skikkelig i elver. Og det er den største årsaken til at vi nå famler litt grann og bruker... Vi må bruke forskjellige spillere, for vi har spillere som ikke tåler den belastningen. Så det er ikke lett å få noe sammenhengende, godt offensivt spill på den måten. For det er somme spillere som virker litt utrygge, nervøse. Hva er det som skjedde her, Lars? Det er din påstand at de virker utrygge og nervøse. Jeg tror ikke de er så utrygge, men det er klart resultatet preger den spillergruppa her også. Det er ikke noe annerledes de enn det er i Sarpsborg og i andre steder. At det er gode fotballspillere som trenger et lite løft, litt mer selvtillit. Så vil du ikke sitte og kjenne på om folk er nervøse eller utrygge. Jeg opplever dem ikke som det i det hele tatt, men de trenger den lille... Boosten er å få et godt resultat med seg. Så det er en god opplevelse? En god opplevelse. Vålerenga, Bodø, Sandefjord, Stabæk i de fire neste. Hva tenker du? Akkurat nå så tror jeg vi tar kamp for kamp. Det som jeg håper veldig på er at mot Bodø-Glimt så har vi tilbake både Sigurd og Fredrik og Daniel. Og kanskje flere også. Så vi er nødt til å... på mange måter overleve kampen mot Vålinga. Så det er tøft. For oss er det tøft uansett. Vi er nødt til å begynne å ta trepoengere. Det er ikke noe enkel oppgave der vi er nå, men vi har vist at vi er på nivå, og vi har vist at vi henger med, og så har vi også vist at vi er for dårlig i begge bokser. Vålinga 4-3-3. Er det et lag som står bra til Ålesund? Normalt sett så har vi likt å spille mot 4-3-3. Det er noe med, spesielt også når vi spiller 3-5-2, men det går også greit i 3-4-3. Så det er erfaringsmessig for mitt vedkommende, så har det å spille mot 4-3-3-lag vært, ja, i mangel av et annet ord, enklere. Hva utfordringer får dere i Oslo? De er kjappe, de er ballsikre, de er sikre i oppbyggingen av spillet sitt. De har en motor på midten i Oldrup Jensen. De har en liten artist ute på høyre siden med Dønnum. Det er klart at mye blir skapt og gjort gjennom de, men det er et løpssterkt lag. De begynner å skjønne hva treneren vil, og har egentlig vært solide. Det så de mot Rosenborg også, og i andre gangen så var det klart bedre enn Rosenborg. Kampen ser du lørdag 20.30.
Då sitter jag här sammans med Jonas Grönnar, kapten mot Mjøndalen sist kamp. Fortell lite om kapteinsrollen, Jonas. Vi har jo en veldig definert og fin leder og kaptein i Fredrik Karlsen, og han er vel en av de, om ikke den beste kapteinen jeg har spilt under, både på og utenfor banen. Så i hans skadefravær så må noen inn og prøve å fylle hans sko. Og siste par kampene har det vært en av mine oppgaver, så jeg prøver å gjøre det etter beste evne. Og har tidligere vært vant med å være kaptein, og egentlig et ansvar som jeg liker å ta. Og så, ja, det er alltid kjekt å bli spurt. Det var en tung seriestart, Jonas. Har dere spillere en rett fokus? Fokus er det ikke det noe i veien med. Det er nok veldig sammensatt den starten vi har hatt, bakgrunn og årsaker. Vi har fått et tøft møte, men vi har på ingen måte mistet troen når vi ser glimtvis og tidvis i hver eneste kamp vi har spilt potensialet i den gruppen her. Så handler det bare om å få lukket vekk dette her som gjør at vi slipper, at motstanderen trenger alt for få sjanser til å score på oss, og så må vi omsette enda flere av våre sjanser til mål. Så jeg er helt sikker på at dette her skal løse seg etter hvert. Utenfra, Jonas, så ser det ut som dere klager litt mye på dommeren. Det er gule røde kort. Det virker som dere er litt frustrert. Ja, frustrasjon blir det naturlig, for det er en gruppe som er vant til å vinne, og i hele fjor så hadde vi veldig lite motgang. Nå står vi midt i det, og vi burde nok ha håndtert det annerledes, for det er, vi kan ikke drive på å pådra så mye gule kort og så ha så mye unødvendig fokus som har vært tidvis rundt dommerne. Vi har mer enn nok å holde fingrene i på vårt eget spill og vårt egen på vår egen banehalvdel. Så vi skal prøve å holde riktig fokus fremover, og vi vet at på trening og inn mot kamper så er det riktig fokus. I store deler av kampen har det vært riktig fokus, og så spesielt andre ganger mot Mjøndalen blir vi litt med på, og det blir veldig oppstykket. I stedet for å jage den utligningen som vi gjerne skulle hatt, så blir det litt for mye annet fokus. Men det er, som du sier, vi er frustrert, for vi er vant til å vinne, og vi har så veldig lyst til det, og da kan det fort bikke over til at det blir frustrasjon i stedet for positiv energi. Ålesund var som en maskin i fjor. Dere valsa over motstanderen. Er dere blitt utrygge i rollen dere? Nei, det har vi ikke. Men det er klart, utrygg. Det sprer jo seg en liten usikkerhet når det butter imot. Men igjen, det er tidvis i kamper som ødelegger for oss. Det er fra Kristiansund-kampen, som var store deler av kampen som sviktet totalt, så har vi både mot Brann og Strømsgods og Mjøndalen, de tre siste, hatt bare pitte små episoder i løpet av en kamp som har gloppet. Resten har vært veldig solid. Så hvis vi får rettet på det, så ser det veldig, veldig bra ut. Og det er det vi jobber mot å klare. Ja, for dere skal være sikre både i 3-5-2 og 3-4-3. Det er ikke der det ligger. Det var ganske mye formasjonsskifte underveis i kamper, etter kamper, bytte av spillere i posisjoner. Ja, altså, at det har vært byttet mye spillere, det er jo helt naturlig når kampprogrammet er sånn som det. At vi må rullere, det har vært skader, det har vært mange faktorer å ta hensyn til. Og så har vi disse to formasjonene og tallkombinasjonene som skal gi oss forskjellige kampbilder. Og det er noe vi har trent på, det er noe vi har et ønske om at vi skal kunne veksle enda smoothere mellom underveis som sesongen går. Men akkurat nå så har vi funnet en mer defensiv trygghet i 3-4-3. Og så er det, som jeg sier, det er bare noen ytterst få øyeblikk mot Mjøndalen sist og gjør at vi ikke sitter igjen med en bedre opplevelse der. Så ja, vi har på ingen måte mistet troen på dette her, og vi vet det at den spillestilen vi har, han kan være sårbar. Så du ser opp med Kristiansund, når du bare har en sånn svart dag, så kan han være sårbar. Men når du gjør så ordentlig, så ser du hele fjoråret vårt, det er jo bunnsolid, og vi må bare steppe opp et par knepp til fra fjoråret, så skal dette her bli bra. Hvordan skal dere slå Vålerenga på lørdag 2030, Jonas? Sånn som det viser nå, så holder det å holde null. For vi skårer hver eneste kamp. Så hvis vi klarer å mure igjen bak, så er jeg helt sikker på at vi vinner. For dere har mål i dere? Det har vi. Vi har skårt hver eneste kamp. Og vi har skapt masse sjanser. Så det handler om å få stengt igjen bakover. På bortebane så skal det holde. Altså mot Kristiansund så skårer vi to på bortebane. Det skal holde til i hvert fall et poeng. Men det hjelper ikke når du slipper inn 7. Så hvis vi holder null i morgen, så er jeg helt sikker på at vi vinner, faktisk. Lykke til, Jonas. Takk for det.
Indre bane presenteras av Sparebanken Møre og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3.